Okej, så det ene vi programmerer, det er vanlig mobilprogrammering, mens det andre, som jeg snakket litt om i den forrige videoserien, det var noe som heter HTML5 Canvas. Så der kan man lage simuleringer og spill og forskjellig sånt. Her har jeg lagd en liten utgave av en partikkelmodell, så vi kan først se på den på previewen. Kanskje litt vanskelig å se, for det ser litt smått ut på skjermen da, men det er jo noen sirkler der som får å kollidere med hverandre, og så du kan tenke deg liksom at det der er forskjellige partikler inni en gass. Så vi skal se litt på hvordan man kan lage en sånn sak som det der med Tankable X. Så vi går bare til startskjermen igjen, og så Create New App. Kan vi kalle det for partikler. Partikler 2. Og sånn som før, så får du det vanlige oppsettet. Ting heter, du har bare screen her. Den skal vi beholde. Men for å kunne holde på med en canvas i Tankable, så må du jo ha canvas-komponenten. Så da skriver du can der, og så drar du canvasen inn i skjermen. Men sånn canvas, det er på en måte en firkant inni en nettside, der du kan holde på med animasjoner og spill og sånt. Canvasen består av forskjellige stages. Stage, det betyr scene. Og alle de her tingene som rører på seg, de røres på seg opp på en sånn scene. Så derfor så står det stage 1 der. Så har du noe som heter sprite der, og det er de tingene som du kan bruke som spillere i spillene. For eksempel, hvis du lager et Space Invaders-spill, så bruker du en sånn til å lage det romskipet som går der nede og skyter, og så bruker du en annen sprite-type til å være de her greiene som får vandre frem og tilbake, og så en tredje til for eksempel romskipet som surrer forbi av og til. Så vi skal bare la den hete sprite-type 1 der. Og inni hver sånn sprite-type så kan det være flere bilder. Så vi kan laste opp filer, eller skrive inn URL sånn som vi har borti før, for å legge flere bilder til her. Og det er det første vi skal gjøre for å lage denne partikkelmodellen. Så hvis du vil lage enkle figurer, så kan du bruke PowerPoint til det. Og det skal vi se på i neste video, hvordan du kan lage sånne små partikler inne i PowerPoint.